Vi har skutt. Vi har bomma. Da må vi justere retikkelet. Vi går inn på retikkel. Bestemmer hvilken avstand. Dette er bare informativt. Hvilke typer retikkel, hvilke farge. Så vi velger en annen type. Vi går inn på freeze frame. Da må geværet ligge exakt der vi siktet første gangen. Trykker på freeze frame. Og så endrer vi rett og slett bare aksene her, X og Y, til å komme akkurat der kula traff. Der, så er det bare å lagre, og da er vi ferdig skuttet.